Hei, vi i markedsføring klasse 1 vil gjerne fortelle litt om kulturfaktorer. Vi i denne gruppa forstår at dette er et vanskelig tema. Derfor vil vi gjøre dette kjapt og riktig på en interessant måte. Kort kan kultur defineres som de holdningene, verdiene og normene som er rådende hos en gruppe mennesker eller en organisasjon, og som overføres fra generasjoner til en annen. Kulturfaktorene er et forsøk på å kartlegge og gi innsikt på hvordan kultur og bakgrunn kan påvirke kjøpene dine. Kulturfaktorene deles opp i tre undergrupper. Nasjonalkultur, subkultur og bedriftskultur. Og hva har egentlig dette å si om hva man vil kjøpe? En jødisk vil være avhengig av å kjøpe kosher, og en muslim vil være avhengig av å kjøpe halal. Begge grupper er avhengig av forskjellige produkter, og begge påvirkes av det vi kaller kulturfaktorer. Nasjonalkultur handler ofte, men ikke alltid, om en definisjon på kultur i forhold til geografiske områder og landgrenser. En pakistaner blir ofte sammenlignet med å like curry, naanbrød og cricket. Men dette er jo selvsagt ikke alt som definerer pakistaner. Hver større kultur finnes det en subkultur. En subkultur er en mindre kultur innenfor noe større. I den finske kulturen er det en kjent subkultur, altså heavy metal, og i en ungdomsmiljø finnes det emoer. Bedriftskulturer er verdier som er viktige for bedriften. For en pizzabutikk så er det helt sikkert viktig å lage smakfull mat til sine kunder.